Alle tynsetinger har vel hørt om Kalbekken. Mange av oss passerer den daglig på vei til jobb eller skole. La oss nå bruke 5 minutter på å bli bedre kjent med bekken vår. Så hvor begynner egentlig Kalbekken? Den dannes der Skarbekken og Kvennbekken møtes i sørøstkanten av Lysløypa. Skarbekken har sitt opphav i Hemstavangen. Den renner så over Storskare og nedover mellom Havern og Grønfjella. Kvennbekken kommer fra nordvestsida av Grønfjella, og før i tiden ble den sannsynligvis brukt til å drive bekkekverner. Vanndrevne kverner var utbredte da, siden de malte opp kornet raskt og effektivt. La oss nå følge Kalbekken nedover mot Glomma. På veien skal vi lære litt om historien dens. Det har nemlig vært en del menneskelig aktivitet her opp gjennom århundrene. Går vi et lite stykke nedover bekken, finner vi 2 små dammer som trolig har vært knyttet til et sagbruk som lå her før. Tidligere brukte man nemlig vannkraften i bekker til å drive svære sager. Disse vannsagene deles inn i 2 typer. Den eldste typen gikk under navnet oppgangssag, fordi den beveger seg opp og ned. Den ble etter hvert avløst av den mer effektive sirkelsaga. Det var kun om våren det var nok vann til å drive sager i Kalbekken, så da gjaldt det å henge i mens vannføringen var stor. Det gamle sagbruket er nå borte, for rundt 1950 ble det bygget en stor demning her. Herfra gikk det vannrør ned mot sentrum, til slakteriet, meieriet og jernbanen. I 1964 ble det imidlertid bygget et nytt og større basseng i Brekka, sørvest for Tynset sentrum, og da ble Kalbekkdammen overflødiggjort. Vannet herfra ble brukt for aller siste gang en dag i 1974 i forbindelse med etableringen av Haverslia. Det skulle allikevel gå mange år før bassenget endelig ble tømt for vann. Det skjedde en gang etter 2010. I mellomtiden hadde enkelte privatpersoner satt ut fiskegyngel i dammen. Vi vet enda ikke hva som skjedde med denne fiskebestanden da dammen ble tømt. Greide småfisken å følge vannstrømmen som førte til Glomma, eller strøk den med på ferden? Litt lengre ned i bekken finner vi rester etter enda et sagbruk. Vi kan se ei lita demning og et søkk i terrenget der vannet har blitt ledet mot vannhjulet som drev saga. I dette området har det vært mye aktivitet også i de senere årene. Vi kan se at folk har hogget trær og laget små bruer og demninger. Det har nok sammenheng med at en av skolas gapahuker ligger i nærheten. Det kom barn hit og lekte før i tiden også. Da drev de blant annet med skihopp her. Men etter mye knall og fall ble det etter hvert slutt med det. Går vi videre nedover bekken, finner vi enda en av skolas gapahuker. Skoleklassene kommer hit for å gjøre undersøkelser. De måler vannhastigheten, fanger insekter og studerer det som vokser og gror her. Før i tiden fantes det små vannkulper i dette området. De ble brukt som drikkevannskilder for dyrene og fungerte også som badeplass for barna i området. Herfra renner bekken forbi noen jorder og passerer veien som går fra Haverslia mot sykehuset. Den passerer enda en gapahuk før den renner videre langs jordet nedenfor Nord-Østerdal videregående skole. Når den kommer fram til Tyldalsveien, møter den en bekk som fører med seg vann fra Haverslia. Denne bekken var tidligere tilknyttet 2 vannbasseng som forsynte jernbanen med vann. Disse vanndepotene het Godbekkbassenget og Jernbanebassenget. Godbekkbassenget ligger ved siden av skistadion. Det ble tømt en gang mellom 2004 og 2008 etter å ha rent over sine bredder og skapt bekymringer blant beboerne i området. Men også i dette bassenget fantes det fiskeyngel. Denne fiskebestanden ble ført inn i rørenettet og havnet i Kalbekken, der den startet sin strabasiøse ferd mot Glomma, akkurat som fisken fra Kalbekkbassenget skulle gjøre noen år senere. Jernbanebassenget lå ved siden av Haversveien i sørvestenden av Haverslia. Men det ble borte en gang rundt 2009, da det ble anlagt åker der. Etter å ha passert Tyldalsveien renner Kalbekken over noen jorder. Deretter møter den noen småbekker, før den passerer fylkesvei 681 mellom sentrum og Kjæring, og renner videre forbi jernbanesporet.
og inn I Glomma. Kalbekkens ferd mot Glomma nå over. Takk til dere som har fulgt med.